Ofte så får vi kunder som kommer på besøk og lurer på hva det her er for noe. Da kommer de med blar av en bittelita flue som har sugt seg inn under bladhinna og suget ut klorofyllet fra cellene inn i bladet. Det heter for bladminerflu, gjør lite eller ingen skade. Det ser litt ille ut når bladene blir grå i stedet for grønn. Vi tilrår ingen sprøyting. Vi tilrår å akseptere at naturen er sånn at det er noen som snylter på plantene. Men en forklaring på hvorfor bladene på noen planter, spesielt osp, søleosp, får gråfarve i stedet for grønnfarve.